Ja. Har du lest det? Ja. Ordna du det? Ja, lytta du ikke på meg? Jeg er du nøyd for det, Daniel? Ja, det er du nødt til. Jeg kommer snart tilbake. Huff. Nei! Daniel! Slutt å snakke til kompani! Nei, men faen! August! Nei, men ja, det kan bare Ja, vi jo egentlig henge der Små, så jeg mente jeg, jeg, si. ment, jeg hadde varskuet tydelig fra at det skulle ikke være noe trafikk på her før de var ferdig med det herre.